Ja, nå filmer vi. Velkommen til her. Nå skal jeg kjøre snøscooter. Jeg er ikke for fort, men ta vi vant. Han var alene og seg stinger. Det ble den siste turen med denne. Det var sjåføren han som stod der og så til hurra. Jeg skjønner ikke dette her, det må jo ha gått noe gale. Over de 50 Nå til intervjuet, hva følte filmeren om dette her? Ja, det så litt skummelt ut. Var du redd et sekund? Nei, egentlig ikke. Ja, du da, var du redd? Nei, det her var bare begynnelsen. Det var bare begynnelsen, ja. Du da, Ludvig, var du redd? Så Ludvig var kjempefornøyd, så nå kan jeg springe bak ut. Han med reparere. Ja, det var ikke så mye som gikk galt. Traktoren belyser, du ser vannet dryppe her. Det er Valmetten, vil vi temmelig kjempefornøyd. Ja, Valmetten, det er en god traktor. Det er en fin traktor.